Gott le a b 66 leikarun og bias fatche og dei hava atla orsuka fruas tøy við sikrunun a suringun hevur orstasfelaye ivitiki anna plassi frá Kaui. B36 heie løyklige Iva Atlantisten, og til hver øsne i travi løykongtene er Lukas Sislovic legget tog kvite fram om, ta 23 minutter i spalter. Lukas rettere på spil, ta 20 minutter i spalter av 17.5. 2-0. Og i tøyene dømaren hever lagt at træt, stafester Patrick Johannesson sier en, ta han sentra fruspark på en løys i nede. 3-0, og på 36 vinner sin fjorda sier Aria.